Velkommen til en liten informasjonsfilm om programmet Tux Typing. Tux Typing, det et touchprogram, og etter min mening kanskje dette det første programmet barn bør møte når de skal lære touch. Touch jo en viktig digital kunnskap. Dette med å uttrykke seg via tastatur skal jo ungene holde på i mange, mange år fremover, og da en veldig viktig kunnskap å lære seg tidlig. Og det å kunne skrive på tastaturet med to hender, åtte fingre, og titte på skjermen i stedet for tastaturet, det en viktig kunnskap. Tux Typing selvfølgelig et gratis program, og kanskje det første jeg skal vise deg, det hvordan man slår av lyden på denne musikken som på oppstarten. Nede til høyre så ser du at det en høyttaler. Sånn høres det ut i det uendelige når du åpner den vanligvis. Så jeg tror jeg skal vise dere at vi går altså ned her og klikker på høyttaleren, så forsvinner denne lyden. Tux Typing, det kan du laste ned gratis fra internett. Her websiden som Tux Typing å laste ned fra. Eller så det egentlig bare å skrive Tux Typing i Google, og så trykke enter, og så finner du en sted der du kan laste ned. Det finnes forskjellige versjoner. Egentlig jo Tux Typing et program fra Linux, men den finnes nå også for Windows. Ok, takk til websiden. Nå skal vi titte litt på funksjonene som da i Tux Typing. Det viktigste jo å også ha noen leksjoner og lære seg hvordan man skal bruke dette her. Så jeg anbefaler kanskje først å gå på Lessons. Her ligger det en del ferdiglagde leksjoner med progresjon. Her ser du at det går opp til 43 i leksjonene, og vi kan jo vise hvordan det begynnes på den enkleste på leksjon 0 her. Her det en tasteveiledning. Her det å lære seg bokstavene A og S. Da trykker jeg på A, A, A. Jeg skal altså følge det som står på toppen der. Avstand med høyre tommel. Og når jeg trykker feil, så får jeg feillyder. Så jeg må få auditiv tilbakemelding hele tiden hvis jeg trykker feil. Og her går tida, så man da konkurrerer med seg selv og andre på hvor raskt man gjør det. Og som dere ser her nede så står det en demonstrasjon med hvem finger man skal bruke når man gjør dette her. Man gjør feil, så får vi altså feilmeldinger. Og så videre. Da står det at jeg brukte 38 sekunder på denne første øvelsen. Og nå skal man prøve på S, og så videre. Tror vi sier takk til denne øvelsen, trykker Escape, og så kommer tilbake til hovedmenyen i Tux Typing. Dette jo på engelsk. For å få brukt disse opplæringssesjonene, så må du ha det på engelsk. Men når du først skal begynne å spille, for Tux Typing jo et touch-dataspill med highscorer og full pakke. Så du kan få det på andre språk enn engelsk. Hvis vi går på Setup Language, så blar jeg meg mot høyre her nede. Trykker jeg to ganger, så kommer jeg til nynorsk, faktisk. Og da kan jeg gå tilbake til hovedmeny. Og da har vi litt forskjellige spill her. Vi har fiskefall. Jeg velger lett. Velger tre bokstaver. Her ser du at vi har mange forskjellige muligheter til å trykke. Bokstaver. Da skriver jeg LBK. Her slår jeg lyden. DD, trykk enter. ODD, trykk enter, og da spiser den opp. VIN, trykk enter. Det viktig at man holder på med dette her, at man faktisk lar ungene bruke fingrene med de riktige fingrene. Det som kan være lurt, det å etter hvert som man lærer det, legge et håndkle over, slik at det ikke lov til å tyvtitte ned på tastaturet. Og så det da highscore med hvor mange fisk man har klart, og så videre. Og etter hvert som man ikke klarer det, så mister man da fortløpende liv. Når man ikke klarer å skrive ordet raskt nok, så mister man liv. Og dette jo noe som ungene klarer å relatere seg. Der mistet jeg et liv, så nå har jeg bare fire liv igjen. Og her nede så ser vi at hvis det går litt tid til, så mister jeg et liv til hvis PUR kommer ned. Ok, det var fiskefall. Jeg har også muligheten til å slå av musikken inne i programmet her. Da går jeg tilbake til hovedmenyen, og da det et tilsvarende spill, men dette heter kometknusing. Jeg kaller meg selv for nybegynner, og velger igjen tre bokstaver.
Og her faller det nedover med masse fæle lyder egentlig. Vi skriver, og så forsvinner etter hvert dette her, og vi får en score oppe til venstre, ser dere. Og etter hvert så blir det game over når man bombarderer byene våre nederst I spillet her. Det var en veldig liten titt på Tux Typing. Veldig enkelt I bruk, men sannsynligvis veldig effektivt, og I hvert fall I begynnelsen, veldig motiverende for uerfarne touchere. Lykke til!